Her er svar fra PST da. En automatisk svar da, angående mitt tips til de da. Nå skal jeg tipse barnevernet. Postmottak.barne.bvv. Skriv ny til. Her ser dere e-postadressen til barnevernet. Og Oslo kommune da, de har forskjellige e-postadresser avhengig av kommunen da. Har det. Jeg vil tipse barnevernet om omsorgssvikt. I lengre tid har Jens Stoltenberg overfokusert på sin politiske karriere. Dette har resultert i omsorgssvikt ovenfor hans barn. Nå er Jens sine barn ganske store. Jeg tror over 20 år. Derfor er det ytterligere prekært at barnevernet bryter inn før det er for sent. Jeg vil foreslå at barnevernet med umiddelbar virkning skaffer et omsorgshjem for Stoltenberg sine barn, slik at de kan få den omsorgen som de fortjener. Vennlig hilsen Thomas Hansen. Sand, skal vi se. Send. Der er tipset av barnevernet.